Sånn! Yes, velkommen. Nå har vi oppgradert everything. Oi, hun oppgraderer to ganger. Oi, masse mun. Stemmer. Wow. Kan Odin bare... Gigas Sword. Nice. Det heter ikke Gigas Sword, det er Gigas Sword. Ja, det var det så. Jo, jo, men det er bare sånn... Det er så teit. Det var det, ass. Ja, Odin, vet du! Fett, Karl. Det hørte så mye mer real ut enn jeg tenkte skulle gjøre. Ok, jeg har ikke fått noe til å høre den her da. Odin? Odin? Ja. To orbs til, så er du finito. Da har du the best sword. Da har du mana sword. Om to orbs så har du mana sword. Så, men og, står det hvor vi ikke har... Og vet du hva sånn description på mana sword i guiden her er? Ja. One word. Yber. Er det? Det står det der. Åja. Oh, kjenner ikke det. Okay. Og til... Spydet til Rasmus. Description til spydet hans. Ultimate Spear. Og Ultimate Whip. For her. Ultimate Bomberang. Det er bare Ultimate på alle andre. Mens Odin er Yber, liksom. Nice. Den sangen her! Fucking, jeg blir så pumped av den! Men hvor skal vi, men står det noen plasser, fordi jeg ser for meg at dit vi skal nå, det er liksom sånn endgame. Det er det. Så vi, hvis jeg mangler to orbs da, hvor skal vi kunne få tak i det? Jeg kan nå prøve å se i guiden her om jeg ser det. Ok, du skal rekke oss. Found at the bottom. Jeg skal save igjen. Ok, ok. Jo, men skal vi ikke tilbake til den samme spotten som vi pleier å være? Hva er... Thunder Gigas. Finner ut en bors. Kanskje de har bors. Sånn... Hallo, er det bors? Hello! Hæ? Hadde jeg ingenting for salg? Jeg har ikke lyst til å deale med oss. Nei, faen, det var ikke der, nei. Vi sjekk om vi den fann... Her er Watts. Nei, vent. Nei, det var sånn sverd og ting og sånn. Jo, faen, det var Watts, ja. Bitches. I took this house as my residence. Thank you. Du må klikke ut. Jeg vil en... Og det er en del bossa igjen, hvert fall. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bossa igjen. Jesus. 10 bossa igjen. Ja. Mm-hmm. Men det ser ut som en kind of boss rush på slutten. Ja. Hvis guiden stemmer. Eller hvis jeg leste guiden rett, så ser det ut som en kind of boss rush. Ja. Så mange av de 10 er sikkert sånn på rekke året. Mm. Og en av de bossene så får du en orb, Odin. Ok. Så den har vi igjen, og så på siste orben så står det bare It's a secret. Hva det betyr? Sikkert det siste som skjer da. Ja, er det noe vits å få oppgradering når vi er ferdige da? Det er veldig mange spill som liksom gir deg det siste du trenger rett før siste bossen, så er det liksom... Ok, rett før siste bossen, ja, altså det er liksom sånn det siste som trengs for å... Bare sånn at du har vært inn i mana sword, liksom. Men det ser ut som at Odin sine orbs er på obligatoriske ting. Ja. Så ditt sverd blir oppgradert uansett, tror jeg. Ja, ok. Så det er mer våres bare... ting som er litt mer... Ja, da kan vi bare prøve å fintakke det gamle testamentet, for å si det sånn. Kjøy. Da kan vi prøve å fintakke... Bare komme oss til den byen som vi har klart å lagre på, for der, det er liksom... Er det her? Hæ? Skal åpne kartet? Ja, det er vel her, ja. Ok, så da er det noe mest, da. Hva har du snakket om? Trenger du map? Jo, er det han skjedde? Det var det ment? Kanskje, ja. Nei, det var ikke det jeg mente. Nei, men jeg tror vi kunne ikke ferdere tilbake til... Skal ikke vi ferdere til Mana Fortress og vinne spillet, da? Jo, men jeg lurer på om vi skal lagre det. Vi begynner alltid å pleide å lagre det, bare sånn at du... Jo da, det er greit. Hvor faen jeg? Finner jo aldri den... Jeg skal prøve å sjekke om jeg finner den på kartet her. Hva er det her? Nei. Der er det inn. Og da, når vi står her, så skal vi south. Ja, for da har vi der. Ja. Play my drums, sier jeg bare. Ja. Play my drum, play my drum, play my drum. Slow down city. Yes. Som egentlig heter... Hva står det? Fast through. Du kan bare lagre opp av den saven vi har savet på nå. Det eneste vi har gjort siden siste bare oppgradert. Det er ironisk nok North Town, så har vi fløy sørover for å komme dit. Fordi vi fløy
sør til bunnen av kartet og havna nord på kartet og kom til Northtown. Det er det jeg har gjort hver gang der. Så naturlig. Så nå er vi så langt nord på kartet det går an å være. Lagre på Nedersen. Northtown, det står det. Nedersen, det er den som er lavest level. Right. Har vi nok med items og sånn? Ja, jeg har nettopp kjøpt maks av... We have stacked up our asses. Nei, fire. Fire er det maks vi kan ha. Åja. Jeg trodde det var fem. Det var jo sånn tidspunktet jeg kjøpte på. Rett før siste tempelet. Kanskje det var candy vi kunne ha fem av. Skal vi prøve oss på inn der da? Er det den vi skal på? Hva faen er det der for noe? Er det bare en bosch? Det har skjedd noen flere flygende dingser altså. Wow! Oi! What the fuck? Damn, er det sånn Death Star der da? Det ligner det nesten. Hey you! Åja! Oh, nå til 10 sen. Mana Fortressen som feil til å lage kvarn. Det er kanskje. Jeg vet ikke sånn flygende. Nei, men... Det er basically Death Star der da. Så men, rar. Eller jeg tror jeg skal... det er en mana monster da, ja. Men, ok, Odin. Ja. Er du på Northtown nå? Ja. Der vi var lagret? Ja. Da skal du basically rett. Der, ja. Vest. Ok. Og så... se om du ser en bitteliten øy ute i vannet. Stopp. Bare fortsett. Nei, jo, kanskje. Altså, men nå er jo din skitten. Ja, du har... Nå er vi tilbake her. Litt lenger. Come on, bitch. I'll stop you. Keep going. Fortsett. Just trust me. I'm my big boss. Yeah. I bring fortitude. Ja, da blir det ikke. Fær litt lenger nord, og så vest da. My super uber boss. Ja, fær litt opp dit, og så fær du vest. Bring you to your knees. Nei, hva er det for? Liten øy? Nei. Det der er for langt. Tiny Island. Kanskje det ikke har dukket opp ennå den gjør det. Der er en liten øy. Nei, den skal være helt kølsvart, helt alene, midt ute i havet. Men, ok. Det er kanskje flygende dingsen der som den kartet prøver å fortelle meg, men det går ikke an noe ferdig, gjør det? Nei... Jeg prøvde å gå rett under den, og det skjedde jo ingenting. Skulle vi til en jokk, tror jeg? Jo, skulle vi gjøre det. De sa bare at jokk sa noe, de sa ikke sånn. Ja, vi er ferdig jokk. Vi må finne manatræer, men hvor faen finner vi det her? Ja, det må vi spørre igjen. Jo, jokk. Så da er vi her. Skal finne jokk på kartet? Hvor finner jokk på kartet? Er det ikke jokk? Skulle det vært sånn... Er den jo, ja? Nei, fant vi dere sjøhare halen. Ja, sant det. Ja, hva var det for noe? Godt spørsmål. Det er sikkert noen sidequests. Du skal bruke den til å kille siste bossen under armene, så den blir enklere. For, god plan, husker du. God plan, tenkte du. Det må huske på, det må huske på. Er det der, jo? Ja, det kan den. Er det? Prøv. Lamm trynheten er bare. Prøv. Se på som foregår. Der er han. Wow, what's up in this beach? Ja, det vet du. Let's go. Ja, så var det lenger til høyre, ja. Sånn det. Hele det shit, da. Her er det en død vei gav. What is this? Skal vi bare... Jeg vil sjekke med det. Uff. Jeg får jo ikke nevnt hvor sinnssykt oppsett vi har akkurat nå. Nei. Nei, det var gøy. Det må vi ta bilder av og vise på. I guess. Ja. Hva er det? Ja. Med kamera? Du kan filme det mens du forteller det. Ok, greit. Så går det sikkert an og ja. Og så trykk på start, liksom. Ja, så har jeg gjort det. Alright, here we go. Så velkommen til nye stua, I guess. Ikke alt er ferdig oppkoblet borti her, men det viktigste er i gang. Og den klarte ikke litt å fokusere engang, men ta sånn. Den bare la den... Fint. La den fokusere, den gjør det sikkert snart. Her har vi da, så klart. Skal jeg skru på lyset eller noe sånt, sikkert? Godeste. Tror du det går fint? Jo, sjekk den der, ja. Hva skjedde nå? Som fyrer opp litt 720p fancy-smancy der. Skalert innom en frame-meister. Bitches. Og så har vi en liten kick-kick-kasse-tv. Nå spes, det her er ikke tech-timeout. Det må ikke være så teknisk. Oh yeah, en liten case-case-tv. Check it out. Bitches. En fucking Commodore 64 1084... Blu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 l
tur. Det er fin. Og så kjøpte jeg meg en König HD-splitter. Det var ironien sin der. Jesus. Gå og snakk med Jok, og Jok bare good luck. Good luck, liksom. Takk. Kuk. Ja, så går det med splitteren bare, Ja, men vi skal jo litt lenger opp. Fancy Schmancy kjører opp litt good shit på 4K-TV-en her. Hvor skal vi den? Jeg vet ikke. Det er bra, vet du. Jeg tror ikke vi skal her. Sikker? Ja, vi trenger jo tre monitorer. Sykt viktig. Alright. Nei, men Joch sa ikke en dritt da, så... Skal jeg flekke opp guide, kanskje? Spørs litt, ja. Spørs litt. Dette var det jeg ser på nå. Ja, men da prøver jeg litt etter noe kan jeg. Du kan prøve litt, men det er greit. Det er noen Nokia, da. Ikke jeg jukser meg på. Men... Skulle vi ha prøvd å gå tilbake, husk dere den første tempelen vi får til? Hæ? Oi, den her følger etter. Ja, ja. Den er kul, cool, den prøver å plage livskjorten ut, da. Check out this hand. Ja, nok. Hvordan til å... Åja! Åja! Du kan bare fly opp den. Ja! Alright. Skal vi prøve å fange den, eller hvordan til å... Ja. Ok. Ja, men da så. Vekste tre på henne. Wow, shit. We kick it in, let's leave. Ja, ok. Det var det jeg ga mening for dette fantaktet ut i gangen at vi skal ut. Vi skal til Pure Land 1. Pure Land 1. Ja. Det er en eller annen... Ok, men nå vet vi i hvert fall at det går an til å gå ombord på den lille soppen der, da. Det går an. Nå må jeg bare finne ut hvor Pure Land er. Jeg bare lurer litt ut i minst her. Hvis du ser noe som kan se ut som Pure Land, føles. Her ser det veldig pure ut. Ja, sure. Men... Skal vi prøve? Ja. Det er soppbyen. Soppbyen? Å, jo, Pure Land er... Det hjelper liksom ikke å si helt nord på kartet, fordi du looper jo, men... Ja, det var det vi fant ut når vi liksom... Ja. Hvor er du nå? Nå er vi der det er masse sopp, da. Tydeligvis. Ting som rører på seg. Kan du... Okay. Stort grønt område. Kjempestort grønt område. Rettet med en stor... Ørken med en bæsje. Den bæsje. Ok, så kan stå i ro i ørken. Ok. Jeg må bare være sikker på at det er riktig ørken å se på. Ja, det er bare en ørken. Kan du fælte der det er sånn... olje i ørken, eller hva skal vi kalle det? Olje i ørken, ja. Det er sånn svart klump. Den der? Nei. Keep going. Det vet vi ikke du tenker. Der ja, ok, nå er du der. Da færer du rett nord. Og så bittelitt mot vest. Mot vest? Vest. Der, det er Pure Land. Det her? Ja, det. Jeg skulle land her. Ja. En annen plass her. Skal vi land. Jeg trodde det var mye smørøy. Oi. I've been waiting. Come here, quick. Come get some candy from me. Just hop in the van. I will show you the mana tree! Det er rolig. Oi, hva som skjer? Nå blir vi bortført av en litt skummel fyr. Det er noen rare fiender. Ja, det er fiende, ja. Det er føtter. Er det føtter? Det er sopp. Bein. Det er alle rare fiender hos. Men det var en jævlig kul plass. Ja. Dette var veldig Link to the Past, følte jeg. Det var veldig pure. Der du får tak i med nasesår i Link to the Past, min tom. Nasesår, sa du? Ja, Master Sword! Herre fucking gud, hvordan amatører er jeg med her? Ja, søkt! Her får vi et Master Zelda, sorry. Det har jeg ikke funnet. Det hadde vært noe å finne. Ja, det er crossover mellom Zelda og Wolfenstein, Rasmus. Mm. The Legend of Wolfenstein. Wolfen Sword heter det. Det er egentlig kult. Yeah. Wolfen Sword. Ok. Don't we have magic to scale waterfalls? What is this? Don't go chasing waterfalls. Yes. Jeg satt og håpet at Odin skulle være med. Oi, jeg døde. Oi! Jeg fant nemlig en sopp som var giftig. Rasmus fant en sopp som var giftig. Den traff en på tåa og drept hele karen. Og nå er jeg død. Yeah. Du også? Ja. Oh my god, den var sterk! De skadet 200 og sånn, altså... Jeg dø, ja. Du også! Oh my god! Åh, herregud! Jeg trodde vi hadde trent oss så bra, og så kommer vi hit, og så bare... Hjelp! Dere suger, ja. It's time to crank the shit dial! Ja, episoden er straks ferdig, så kanskje vi skal grinde. Fuck sake! Jeg tror vi skal grinde, altså. Confused. Jeg dø igjen, ja. Ok.
Vet du, jeg har lyst til å ta en liten... Odin. Oh, shit! Odin. Oh, god. Ok. Oh, wow. Escape rope, ja. Snakkes. Wow. Mighty. Og snakkes. Jeg tar meg en pils til den, ja. Gjør det. Så slutter vi på den low noten der, tror jeg, og så... Ja. Veldig spennende, da. Ja, det var det. Så innen neste episode har vi forhåpentligvis grindet litt, tror jeg, for det tror jeg vi trenger. Det virker sånn. Er det noe saves på der? Ja. Ja, bare, ja, så finn en ny plass i nærheten. Kjempebra. Ja, fin plass. Oi, ja, papparosita, fisprompje.